Vi ser jo det at det ikke alle som nødvendigvis tenker langt nok i miljøspørsmålet. Hvis de ikke ser nytteverdi, da snakker vi ofte kroner og øre. Og vi ønsker jo å vise kundene våre eksakt hvilke løsninger som vi kan bidra med i det enkelte prosjekt. For både for i første rekke å vinne på miljø, men også for å oppnå en effektiv, mer effektiv økonomisk drift. Vi så jo også det den gangen vi startet det prosjektet her, at byggherrene begynte å få mer og mer interesse for miljøbygg. Prosjektene ble mer og mer populære blant utbyggerne. De så at det lønte seg da. Og da tenkte vi at her er det bare å starte opp, for det her kommer til å bli større. Satse på miljøriktige maskiner. Så vi ønsker jo å være i forkant med det som finnes, og det på markedet. Som vi jo viser litt av på messa her i dag. Men det er klart, det her med miljøsertifisering i prosjekt, det vil være noe som er kommet for å bli. Vi ønsker å fremstå som en komplett leverandør, både på produkt og tjeneste innenfor miljø. Så er det en del som, altså det er en myte det at det er mye dyrere å tenke miljø, for det er veldig mye energibesparelser å hente der også. Vi har ca. 1000 stykker tilgjengelig for entreprenører og øvrige kunder innenfor industri og offentlige virksomheter. Så vi har alle typer modulrigger. Men forholdsvis størst antall på kontor- og mannskapssiden, får vi si.